Ja, velkommen til en episode med forskjellige vanlige gjøremål her på homesteaden til meg da. Den ene av jegerpinglene. Og jeg har bedt han andre om å sette sammen noen klipp fra sin homestead også. Det blir sikkert noen klipp oss i sammen her også. Så nå er jeg på en av mine mange gjøremål i forhold til rødting i skogen nå. Skjønner vi. Her hører vi gneldrehundene. Well, we're by the south with a view of the lake. Raised some chickens and killed the snakes. Dream of getting a goat named Hunter and a pig called Dinner. They both eat better than me and you. Homesteading my ranch, storing wild and free. A couple of dudes spreading quietly. Hunting and growing our food, chopping our wood. Life ain't fancy, but life sure is good. Jars of pickles and homemade wine. Shooting net cans while the foes line dry. No city lights here, but the moon's just right. Singing banjo tunes round the fire at night. Homesteading my ranch, short and wild and free. A couple of dudes working quietly. Hunting and growing our food, chopping our wood. Life ain't fancy, but life sure is good. Got jars of pickles and homemade wine. Shooting at camp while the clotheslines dry. No city lights here, but the moon's just right. Singing banjo tunes round the fire at night. Homesteading my ranch, storing wild and free. Turkey or German, a couple things we're prepping quietly. Give praise to the good Lord. While we reading the Bible and hunts to be a good prepping disciple. Well, the possum ran off with the prepper Bible. Now he's preaching hard like a wild disciple. He's got the shrew sitting front to back, singing hallelujah down the gravel track. Homesteading my ranch, storing wild and free. Sergio German, a couple of things we're prepping quietly. Gives praise to the good Lord. Da er det bra. Stokkene inn til vedskjulet. Hva er hemmeligheten? Så som jeg har omfattende ryggskader, omfattende skulderskader. Pluss. Det er å gjøre ting rolig, riktig, og bare kunne koble av og hvile når man trenger det en dag. Da er det fullt mulig å ha et fungerende lite småbruk. We went mile above the palace with a view of the lake. The ranch yours. We raised some chickens and killed the snakes. Dreaming of getting a goat named Hunter and a pig called Dinner. Flere ta et lag bark, stripe oppover. Da går ikke bjørkestokkene sure når de står sånn frem til vi lager ved av dem. Ja, hei.
nå er vi jo kommet inn i april her fra bruket vårt. Og nå har vi vært så heldige at vi har fått litt forskjellige ting av en nabo da, som jeg har hjulpet, og vi hjelper litt hverandre. Dette er en nabo som skal flytte. Så vi kan se her. Der vet du. Det er jo mye sånne paller. Det bruker vi til masse forskjellig. Til å le opp ved, og til å lage gulv i litt sånn forskjellige uthusbygninger og sånn. Så er det jo en del treverk, ødelagte paller. Det samler vi til sankthansbål. Vi kan se her. Så da samler vi her da, vet du, det vi skal brenne, og da har vi et stort sankthansbål. Her er pyrosjefen på Bangobad i gang. Vår midlertidige bålpanne. Well, we bought us a house with a view of the lake. Raised some chickens and killed the snakes. Dream of getting a goat named Hunter and a pig called Dinner. They both eat better than me and you. Homesteading by ranch, feeling wild and free. A couple of dudes prepping quietly, hunting and growing our food, chopping our wood. Life ain't fancy, but life sure is good. We got jars of pickles and homemade wine, shooting at cans while the clotheslines dry. No city lights here, but the moon's just right. Singing banjo tunes round the fire at night. Homesteading by ranch, feeling wild and free. A couple of dudes prepping quietly, hunting and growing our food, chopping our wood. Life ain't fancy, but life sure is good. Homesteading by ranch, feeling wild and free. Turkey, oh, German. A couple of dudes prepping quietly, gives praise to the good Lord while we're reading our Bible and hunts to be a good prepping disciple. Ja, på denne måten så hjelper vi naboen våre, og så får vi noen ting vi kan bruke selv. Skal vi se, ja, den er på den siden. Well, we bought us a house with a view of the lake. Raised some chickens and killed the snakes. Dream of getting a goat named Hunter and a pig called Dinner. They both eat better than me and you. Homesteading my ranch, feeling wild and free. A couple of dudes prepping quietly, hunting and growing our food, chopping our wood. Life ain't fancy, but life sure is good. Jars of pickles and homemade wine, shooting at cans while the clotheslines dry. No city lights here, but the moon's just right. Singing banjo tunes round the fire at night. Det minsker. Ha det. Da har dere fått sett litt ryddera. Ja, vi nærmer oss slutten på å tømme dette lasset. Skal fullføre det i dag. Så kommer jeg til å filme litt ifra forskjellige ting jeg driver med på våren da. Nå har vi forkultivert en del frø inne. Begynner på noen flere busker, trær jeg skal ta med motorsaga, så da skal jeg filme litt fra det også. Alt vi legger her og legger ved siden av her, det er
sankthansbål. Skal vi se om vi filmer nok. Gir en liten filmklippe fra det også. Ser dere ødelagte paller, eller sånne europaller da, som ja, mye sopp på, eller begynt å bli råttent eller skadet, det går på bålet. Og så sånne paller som helt hele, det stabler jeg opp i garasjen vår, for det er ting vi bruker på bruket vårt her. Noen ganger så stabler vi ved på det, lager det som gulv i noe skjul, eller vi har noen bygninger som det ikke er noe gulv på. I garasjen og ene delen av vedskjulet da. Så der kan man med fordel da bruke paller da, for å få det opp fra bakken og få litt luft under. Men sånt er ikke noe å bruke til noe gulv. Men får tørka litt. Da må vi legge sånn i tilfelle det kommer regn da, for å ikke få liksom alt regnet rett ned. Nå har det vært bra tørkevær og sånn, og noe av dette har stått og såka mye i regnvær også. Unnskyld, har ikke meningen og la dere bare ramle ned her. Her er det hauger, vet du. Well, we bought us a house with a view of the lake. Raised some chickens and killed the snakes. Dream of getting a goat named Hunter and a pig called Dinner. They both eat better than me and you. Homesteading my ranch, feeling wild and free. A couple of dudes prepping quietly, hunting and growing our food, chopping our wood. Life ain't fancy, but life sure is good. We got jars of pickles and homemade wine, shooting at cans while the clotheslines dry. No city lights here, but the moon's just right. Singing banjo tunes round the fire at night. Homesteading my ranch, feeling wild and free. A couple of dudes prepping quietly, hunting and growing our food, chopping our wood. Life ain't fancy, but life sure is good. Her er par kompostbinger vi har. Den der nå ferdig kompost, som topp næringsrik jord, og så har jeg fått en del sånne metallbur da, sånne kubikk, sånne som egentlig opprinnelig til vanntank, som fin å putte ved i. Jeg har litt prosjekt her, jeg skal bytte ut de platene bak og sette på hønsenetting med et par sånne bolstøtter opp og ned liksom, så det blir mer flatt bakgrunn og stable opp ved på. Her har vi fått enda to sånne. Den ene med vanntank. Den skal jeg spraye svart sånn ikke vokser alger på noe sånn, så når jeg har kledd igjen denne døra, det jo her vi skal ha drivhuset vårt, bygge drivhus. Inni her skal vi åpne dør inn der, inn til et uthusgang og verktøyrommet mitt, så vi får forstørret litt sånn verktøy verkstedsted her, og da skal denne døra, her skal det kles igjen og under veggen og mala da. Og da har jeg tenkt å ha den vanntanken litt oppbygd opp på siden her, så jeg kan koble til
vannslange inn her. Jeg har kjøpt sånn automatisk vanningssystem med sånne drypppunkter, som vi da kan ha inne i drivhuset her, som blir helt bort til døra der og her. Ja, det var litt sammendrag. Her er tilhengeren vår, hvor vi skal på dump yard, søppeldynga, og levere. Det blir antageligvis i dag. Vet ikke om jeg så det nå. Her er 2 lags isolerglass vinduer som jeg skal bruke til drivhuset. Så det satser vi på å bli bra. Yes. Ja, det er en overskyet dag i dag. Litt sånn halvkjølig. Det er fortsatt sånn at det er kun når sola står fremme og det varmer ordentlig at det er godt og varmt. Vi er jo litt ute i april nå. Er det 14. april, 15. april. Så det var en liten oppdatering herfra, som vi sikkert putter inn på en episode med litt sånn forskjellig fra homesteaden vår. Vi kommer også til å filme en del ifra at vi bygger drivhus, jeg og han andre jegerpingla, som vi setter sammen, så dere kan få se det. Kaffe hører med når vi ordner på bruket. Jeg tror jeg glemte å filme at jeg tok de siste pallene ut av hengeren til kameraten min. Det er både en nabo og annen jaktkamerat. Christmas tree, oh Christmas tree, Christmas, Christmas, Christmas tree. You are belong to the fire, fire in the spring. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, let's burn you like. Oi, vi får et annet sånn. Dette blir jo skikkelig sånn julelys. Der brennes siste rettstopp av julefeiringen. Der retter den opp litt, ja. Nå blir det jo sånn sånn japansk behandling at vi har flammebane, så nå kan vi ta vare på den til neste jul. I dag bruker jeg min minste Stihl MS-170. Dere som har sett videoen ned på siden vil se at jeg har en større pisssag da, fra Husqvarna. Den er jo lettere. Jeg har også en Ryobi kjedesag, elektrisk til småtteri.
ser kanskje at jeg scratcher av bark på disse, og det gjør jeg på når jeg hugger frisk bjørk. For om man da lar stokkene stå litt og tørke litt da, før jeg kapper det opp til ferdig ved, så går ikke treverket surt. Bjørk sånn at blir liggende med barken på. Bjørk det beste veden, noe av, altså, av hva vi bruker, så det den beste veden. Altså vi har noen tresorter som enda kraftigere. Rogn, osp og litt forskjellig, men de rette og fine og langtidsbrennende, har det ved. Men han går sur også på en måte, for tørka han og kan brenne opp, men da på en måte råtner den litt innifra, hvis ikke man tar av barken sånn, så det får puste rundt, i hvert fall hvis du skal la den stå i stokker da. Her var det jo tett skog helt uti her, helt tett, så har jeg åpnet opp for å få litt mer luft på eiendommen, utsikt ut mot åsen, det samme der. Men så fikk jeg jo stående tillatelse til å hente all løvbusker og sånn da, i skogen til naboen. For det skal egentlig bare være gran der til tømmerhogst. Sånn, så det blir en del opprydding, og da har vi jo sånne kvisthauger vi samler. Det tar vi i fliskutteren. Så da fikk dere et glimt av dette også. Dette et veldig praktisk verktøy, særlig med tanke på jeg som har skader i skuldra fra arbeidsliv og idrett, så dette kjempemye hjelp. For når en bor på et småbruk, selv om det et lite småbruk sånn som oss, helt på grensen, så det mye som må gjøres enkelt og greit. Og så handler det om å være på forkant av ting da, og preppe. Så egentlig ja, der var det en liten økt. Der, ja. Ja,
Jeg prøver å gjøre litt og litt. Sånn som den gangen jeg gjør mye mer enn dette når jeg gjør da. Eller mange ganger det. Men så brenner jeg meg litt på det innimellom når jeg gjør alt for mye. For da kan jeg risikere at hvis jeg liksom tipper over grensa, så har jeg ikke mulighet til å gjøre noe fort på flere uker. Så jeg må passe på å porsjonere. Og nå kommer snart sjefen min tilbake her. Så fra jobb, ja det er en stund til da, men jeg kommer etter hvert fra jobb, og da må han trimme mannen sin da. Så da skal vi på treningssenteret og trene. Så det setter jo jeg veldig pris på da, å få lov til å trene sammen med sjefen også på trening, og så gjør vi ting sammen innimellom. Eller veldig ofte så gjør vi ting sammen innimellom. Her er det mold, altså ting vi har brukt flisekutteren fra tidligere, og bare spruta det utover. Så det gikk jo ikke an å gå gjennom her, vet du. Så nå fikk vi i hvert fall renska opp, men det er jo en pågående prosess da. Så det er også sjefen fornøyd med, så da happy wife, happy life. Så da er jeg veldig, veldig fornøyd da når hun er fornøyd. Det er jo det som er viktigst for oss mannfolk. Hvis vi har kjærest, dame, kone, det er at hun er fornøyd. Ingenting er viktigere enn det for oss liksom her nede i dagliglivet. Da det å få beskjed at du har vært flink gutt, det er helt toppers, vet du. Ja. Helt klart. Og jeg har vært veldig flink, vet du, så får jeg lov til å dra og skyte og jakte og alt annet som er ålreit. Nei, men den er grei. Alt dette setter jo jeg sammen da, så dere får en egen episode fra Homesteden her i Kvammelia. Da har jeg bedt han andre jegerpingla, og sagt han skal ta og filme han og noen driver og sånn. Så enten om vi setter det sammen, eller setter en episode der, vet du. Ha det, Åslinga. Her er det jo mye tørre stokker som har fått stått og tørke, og noen ferdig ved som skal bearbeides. Og der har vi da jordfreseren vår. Der var jordfreseren startet. Jeg lar den gå litt på tomgang før jeg setter i gang for første gang på våren. Så da skal det freses. Der var det gjort, både på den åkeren og her. Ja, her er det Homestead-filming fra vanlig gjøremål. Det er slaven til gubben. Nei, dette er sjefen som ordner oppførings. Her har vi sagflis, og det blander vi med parafin. Etter at det ble slutt på sånn parafinfyring, så hadde vi jo en mange hundre liter, så her blir det blandet med parafin og god oppfyring. I dag regner det,
Ja, jeg er her da. Jeg ser jo det at YouTube-kanaler som har liksom noen sånne babes da, som viser seg fram, det er jo det vi måtte satse på her nå. Så nå bruker jeg kona mi for alt det er verdt. Så er overskriften Hot babe henter sagflis. Ja, det er hot for meg. Ja, velkommen til glimt ifra vårt lille bruk her. I dag er flisekuttersjefen med. Kommer nok inn i bildet snart. Vi har hatt litt startproblemer, så vi har måttet både rense plugg og litt forskjellig. Så håper vi at vi har løst problemet, men det ser man ikke før man prøver.
veldig forsiktig når du kjører ut. For nå står det en litt sånn rar stilling her med den hengeren og alt. Sånn at, oi, ja, du vet sånn, ja. Der er den. Da bare legger vi på alt her, vi. Sånn, legger jeg på det her og jeg. Den og den. Sånn. Den kan bare være der. Den... Ja, vi kan jo legge den på hengeren, da. Legger den oppå. Der er den vi også. Nå skal jeg få Rakel til å bære det der, så hun får lov å gjøre det. Så får bare legge det der hvor den står. Ja, resten av de grangreinene. Ja, her har vi fått bra med... Småmukkula her, det tar jeg hen til trillebåra, bare rett på bålet. Ja, Det gidder jeg ikke å drive med, altså. Det der lille greiene her som er sånn mukkel. ja. Ja, her har vi fått godt med flis. Dette kan man bruke i grønnsakshagen og mellom jordbærplanter. Det er jo fantastisk. Noe mer ved. Rydda litt mer der. Hvor mye tror du vi har igjen? Får vi like mye Skal vi se. Jeg vet ikke det. 2 hauger pluss det som ligger Der er en haug, en stor haug der. Men vi har jo tatt mye av det da. Også ved garasjen. Kommer an på om vi tar mer. Jeg har ved garasjen opp, men det ligger der også. Ja, og også inne i skogen mellom garasjen og... Også, ja, der også. Ja, på bak så bruker vi arbeidsinnredning også. Sponsorlag. Den er fantastisk. Fliskutter.